Der var den igjen. Der ute, mellom den myrtorven der. De myrtorvene, den ytterste, der driver og flyter litt sånn fram og tilbake. Han var oppe veldig sånn forsiktig i sted, men nå var det jo et ordentlig plopp da. Den må jeg forsøke på, altså. Ja, da er kroken ladet med geriljamark. Da gjør jeg et forsøk på den som vaka mellom torvene der. Skulle vært litt mer til venstre, men var ikke så halvgærent. Den ytterste torva der, den driver og seiler fram og tilbake, altså etter hvert, ettersom vindkasta kommer fra sør eller nord. Men der kommer jeg tilbake hvis det skjer noe her. Ja, den tar. Den tok senene. Nå drar den igjen. Jeg er litt redd at han har dratt seg under torva der, men... Forsøk. Jeg er nervøs. En, to, tre. Den sitter. Den sitter. Det er en fin fisk. Det er en veldig fin ørret. Oi, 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 oi. Den er kjempefin. Så sprek. Åh, nei, nei, kom her nå. Den var fin også. Knall. Ja! Endelig satt det en ordentlig en. Jeg synes det er litt fortjent også, for nå har jeg vært på flere ture hvor det bare har vært sur. Det har vært mye snø, og det har vært isdekt, og det har vært nordavind og kjempekuling. Så det er kaldt i dag også, men... Det var det vaket da. Og der sto den altså. Geriljamarken. Tok med en gang den. Nå skal vi se hva jeg tok. Det er en
nydelig ørret, altså. Se på dem. Den er fin, altså. Se på den kubben der. Den er feit og fin, altså. En skikkelig pudding som har fått lov til å vokse seg stor og feit i denne putten her. Åh, der var den oppe, jo. Der sånn. Det var der, den traff. Det var et skikkelig plopp, altså. Ja, den beit. Han tok den. Jeg gjør et forsøk. 1, 2. Nei. Jo. Den sitter. Ja da. Han hadde svømt mot meg. Ja, det tror jeg er en fin. Ja, den er veldig fin. En kjempefin ørret. Oi, oi, oi. Den er jo veldig fin. Oi, oi, oi. Dæven. En skikkelig sprek igjen. Den fighter altså. Dæven, jeg ble lurt, for han hadde svømt mot meg. Å, det er en knallfisk. Snuser vi på kilosgrensa, tror jeg. Oi, oi. Det er ikke så langt unna, tror jeg. Nei, ikke denne der. Skjønne torva. Ja! Jeg fikk en nydelig ørret. Ja! Yes, altså! Og det var... Det var ikke noe liten fisk, dette, altså. Skal vi ta en titt? Se den, da. Det er kubbe, altså. Det er kilosørret og vel så det igjen, det altså. Se på den. Det er en fantastisk fin en, altså. Den der, den, hva skal vi tippe? Det er over en kilo, altså. Jeg får titte litt nærmere på den. 1385 står det der. 1385 gram. Det er fisk. Bak den bjerka som blafrer der, så ligger det en tømmerstokk langt utover i vannet. Det er noen gamle kvister og sånt som stikker opp. Men rett utenfor der, der var det et reelt plask nå, altså. Så den må jeg forsøke på. Skal vi se. Jeg gjør sånn. Så vi har et forsøk. Det er også litt nærmere, men jeg sveiver den inn etter hvert. Den virka fin, altså. Det var sånn skikkelig plask. Jeg var langt der nede, men
Jeg tror han står der altså. Typisk sånn standplass under den stokken. Ja, den tok. Den går. Ja. Nå da, den virker fin. Den tror jeg er fin, altså. Åh, den er sprek. Oi, oi, oi. Den tror jeg er fin, altså. I hvert fall veldig sterk. Nå får jeg litt kontroll på den. Ja, den er flott. Tror ikke det er langt unna kiloen. Ja, jeg fikk den. Det tror jeg en kilo så rett. Kilosørret igjen. Yes, altså. Det er så bra. Herlig, altså. Se den flotte ørretten, da. Og den der, altså. Den passerte kiloen med 100 gram. 1,1. Helt rått, altså. Ja, der var den. Der var den. Det var den samme som i stad. Skal jeg prøve på den? Da prøver jeg meg på den som vaka. Var ikke langt unna i hvert fall, omtrent der. Den virka veldig fin, altså. Det var et... Den biter. Ja. Det er en fin den, altså. Den drar realt, også. Og den må være fin. Fitterakker. Ja, den er svær. Oi, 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 oi. Den er fin også. Har et lite vak. Ja, den er fin også. Det var den som var bortpå i stedet. På samme sted så var den oppe en gang til. Og da tok den. Dette her, jeg tror jeg er borte i kiloen. Altså. Den er kjempefin. Ja da, det er kilosørret. Ja!
få lov til å posere med den. Skal vi se. Se den da. Hæ? Det er ørret altså. Det er ørret. Fytterakker. Den er altså så fin. Se på den der. Det er lite som er så vakkert som en ørret i godt hold og over kiloen. Det er mulig å se hva som står der. 1250. Det er knallfisk, altså. Så har du sett på maken. Ja, nå har jeg satt på dupp og mark på slukstangen på nifoteren. Nå var det en som vaka langt der ute. Da tror jeg får de ekstra metra jeg trenger. Ja, jeg tror jeg traff. Det var der. Så får vi se da. Nå må jeg da ha bit. Den duppen går til venstre. Den sitter. Åja. Oi. Den drar. Ja, den tror jeg er fin, altså. Ja, den er fin. Det er sånne krefter på dem her, altså. Ja, den er veldig fin. Mulig å sterke den her. Der tror jeg vi har en ny kilos, altså. Ja da! Herlig! Wow! Nå skal vi ta en liten titt på hvordan den så ut. Den er svær, altså. Se den der, da. Hæ? Det er en nydelig ørret. Den er 49 centimeter. 1280 gram. Legger seg mot strømmen. Det er veldig fint. Kjempefin da.
En nydelig ørret. Herlig! Å, den var feit. Og dette var en ordentlig fin en, altså. Se på den. Det er kilosørret og vel så det. Det er ikke noe tvil. Ja, den der var morsom å få, altså. Det drar så herlig når han kjemper i strømmen. Der er det kilosørret. 1025 står det der. Veldig fin ørret. Ser han tar sånne krokodilleruller uti der. Det var ikke så dumt det å gjøre et forsøk med bytte sluk. Bytte til grønn trigger spoon sluk. Oi, oi, oi! Så kult! Sånne krefter, altså. Og så sterke. Han vil ikke være med inn. Der satt den. Åh, herlig ørret. Ja, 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 ja. Det er en knallfisk, altså. Se på den. Den er feit og fin, altså. Den tror jeg er fin. Åh, det høgg noe så voldsomt. Oi, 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 oi. Ja, den er sen. Skinner i noe hvitt langt der ute. Ja, den er fin, altså. Den er fin. Oi, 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 oi. Jeg vil helst ikke gå for langt ut på kanten, for så jeg ikke skremmer andre fisker. Men jeg må litt ut, altså. Herlig en! Wow, altså! Åh, så kult! Den er svær, altså. Det er mye over en kilo. Mye over en kilo. Grønn trigger spoon.
Ja, hva skal han si? Se på disse to her. Jeg har tatt med 3 minutters mellomrom eller noe sånt. Og for noen fiskere var. Vi snakker, begge er over 1 kilo. Den øverste der, det er med knappest mulig margin, den er 1010 gram. Og den nederste, 1320. Svær. Det tar altså så hardt. Nå trodde jeg satt fast i bånd, altså. Oi, oi, oi. Denne må være svær, altså. Jeg kan ikke skjønne noe annet. Jeg ser noe langt der nede, men han er bare så sterk. Nei, han ser ikke så voldsomt ut. Å nei, det er en sånn som jeg har kroka i ryggen. Det er ikke rart, jeg ser jeg har kroka den i ryggen. Det virker som det er en val, vet du. Tent i ryggfinen nå. Nei, nei, nei. Kom her. Det er jo en nydelig ørret da, men kroka altså i ryggen sitter godt inne i kjøttet på den, så jeg måtte ta den. Men se på den der, det er jo en kilos ørret igjen dette her altså, uten tvil. Det er jo en knallørret, bare for å vise vekta på den nå da. 1045 står det der. Ja, den satt nære land. En nydelig ørret. Den er jo kjempefin altså. Her. Ja da. Satt den igjen altså. Så deilig. Den er fin. Jeg ser langt der ute. Der kommer den.
Den er sint. Den er fin altså. Håve den da. Den er veldig fin. Nå ser jeg hele breisiden på den. Her snakker vi kilosøret igjen, altså. Den vil jeg ikke miste. Den var real, altså. Ja! Og dette er nok turens største, ja. Se på den der, da. Den er svær, altså. Hæ? Der har vi en på 1080 gram. Og den nederste der, den er jo mye større. Og det er... Den er altså 1420. 1420. Nå har jeg fått på en der. Den drar godt. Ja, den er fin. Ja, den er veldig fin. Jeg prøvde noe annet, og det funket. Hvis jeg får den inn, så skal vi se. Åh, den er kjempefin. Det er nok en kilo sørøp, den der. Ikke særlig begeistret for å være med inn her. Ja. Oi. Det er en kubbe, ass. Ja, herlig. Og det var ingen liten fisk. Se på den der. Det er en vanvittig ørret, altså. Fantastisk fin. Har du gått på en ny igjen? Oi! Han liker å være oppe i overflaten, han der. Det er skummelt. Det er et tegn på at han ikke sitter så godt. Flott fisk. Det er kjempefint. Se. Herlig. Og det var jo kameraten til den første som jeg nettopp tok. Se på dette her. Altså bare kilosørretene bare hagler inn. Så den øverste er den jeg tok i stad. Den nederste er den jeg fikk nå. Og du ser at det er samme årsklasse.
og veldig lik i vekt. Den nederste, 12,90. Det er 1,3 kilo, så det er jo helt fantastisk fisk, altså. Da er vi en ny sånn pilkeplass. Da slipper den rett ut, og lar den få synke til bunn. På åpen scene, åpen snelle. Her er det brådjupt, altså. Der satt den med en gang! Første kast! Så må jeg få tauet en annen vei. Ser vi den der? Der er den. Det er en veldig fin ørret også. Fy søren. Nå kommer den ned her. Fisk. Se på dette her. Det er en svær ørret, altså. Se på dette her. Se på den der, den er lang, altså. Den må da være borti halvmeteren. Men den kunne vært litt feitere, altså. Den pleier å være feitere her, så det er nok en som er litt på retur. Nydelig ørret. Det er mulig å se hva som står der. 12,35. Da prøver jeg på nytt. Jeg så allerede en til der nede. Men jeg kaster ut sånn. Skulle hatt den litt mer til høyre, altså. Jeg satt den! Jeg så den! Ja! Og han har viklet seg rundt. Ja, der. Dæven! Og det drar! Den er fin. Den er veldig fin.
Så må vi i gang med den leiningen bort igjen da. Jeg fisker altså. Men nå, klok av skade, så har jeg latt åven være der nå. Og denne her, den tok sånn som man skal. Det tok skikkelig også. Og det dro, altså. Se på den der. Nå snakker vi ørret, altså. Fytterakk. Og der har vi en Triggy Prey ørret. Den øverste var jo den jeg kinksa. 940, var det det jeg sa. Og den under der, det er jo en rimelig storebror, det der. Den passerte akkurat 1,5 altså. 1510. Jeg klarte å lure den. Jeg fikk den på. Den er fin. Å, det er en veldig fin rødt. Særlig lysten på å være med inn. Der satt jeg. Herlig. Wow. Og det var... Oi. Se på den. Dette er kilosørret. Det er altså. Det er kilosørret. Det er så digg. Og denne, den var... Den var lang og 46 cm, 1110 gram. Men du ser jo at han er litt tynnere enn den der tjukkassen som ligger over der. Så hadde den vært like feit, så hadde den vært virkelig veid en del, altså. Men godt over kiloen, da skal man være veldig fornøyd. Noe jeg er. Det var en som vaka akkurat utenfor her. Prøve spinner. Den tok meg en gang! Ja! Åh, det var den. Den er kjempefin. Åh. Den er nydelig. Den er
Jeg tok noe så nærmere, vet du. Ja! Wow! Herlig, altså. Digg. Ja, der tror jeg surret med zoomen også. Jeg drev jo med den tanga. Og så var det et vak. Kastet på vaket. Han tok med en gang. Og det var vel et eneste virvar foran det kameraet nå, når det var så nært zoomet. Men jeg fikk den, og det var en skikkelig fin ørret, altså. En nydelig en. Se på den, da. Den, altså, den var... Jeg var 2 meter fra land. Nesten sånn følt etter den andre vaka, så kastet jeg noen meter ut, sveiva bare litt, og tok med en gang. Man ser jo den øverste der, det var den jeg fikk på Trigger Prey-en, på øret, den jeg tok på dypet. Den er 43 centimeter, 960 gram. Og den under der, som vaka bare et par meter fra landet her, som jeg kastet på med den spinneren, tok med en gang, altså. Jeg bare så han kom, angreip. Og synd jeg hadde zoomen litt gæren da, men jeg tror jeg fikk med noe i hvert fall. Og den tok jo på triggerbuggen, ja, og den var 46 centimeter, 1060 gram. Der satt den! Ja! Da sto den bare lett utenfor der. Tatt dypt nede, altså. Jobber godt da nå. Den er sprek her. Fin fisk. Det også. Satt. Herlig. Ydelig gjør det å se på dette her. De er altså så feite. Det er jo knallfisk. Det er borti kiloen det også. Han er butt, men han er tjukk og butt. Men den veier en del, den der også. Altså. Ja, det var ingen dårlig fisk det der, altså. Det var på nippet. 44 centimeter. Akkurat en kilo. 1000 blank, altså. Ja, nei. Og nær i land.
ved hoven, altså. Yes! Og det var en ordentlig fin en. Den er skikkelig fin, altså. Den er altså så feit. Så her snakker vi nok, dette er nok kilosørret igjen, altså, for den er så feit. Det er fantastisk fisk. Yes, altså. Og den tok nære land, rett utenfor der hvor Marbakken står. Den var skikkelig fin, den der. Brøyt kilosgrensa med ganske grei margin nå. 1080 gram. Det er fantastisk fisk. 45 centimeter og 1080 gram. Det er, lar seg høre. Et kast der. Der var den. Det var den opp. Der sitter den. Ja. Der satt den. Jagge meg. Ja, det drar. Flott og rødt. En nydelig en. Oi, oi, oi. Se da nå. Og det verste er at hoven min, den rakk jeg ikke å ta ut den av sekken. Den må vi ha. Den var skikkelig fin. Og det var en ordentlig pudding. Den er altså så feit. Se den der. Hæ? Det er pudding, altså. Hæ? Altså, den ørretten der, den er altså så feit. Det er nesten helt utrolig, altså. Han er 44 centimeter og veier 1,3 kilo. Det er ikke dagligdags, altså. Det må, altså den K-faktoren der, den er rimelig høy. Ja, der satt den. Jada, jada, jada. Der satt den, jagger meg. Tredje kast. På denne plassen. Begeistret for å være med opp. Å, der ser jeg det. Ja, det er en nydelig ørret dette også. Oi, oi, oi. Fantastisk fint.
også sånne krefter. Men sånn han altså. Ikke bare å sveive inn. Ja, jeg fikk den! Wow! Åh, så deilig! En fantastisk fin kubbe. Herlig! Og det var denne her. Denne prikkefanten her, se på den. Det er en nydelig ørret. Oi, oi, oi. Det er altså så moro. Ja, nok en knall ørret i sin beste alder. Det er altså så fin fisk her, altså. Skikkelig godt hold den også. Ikke fullt så feit som den første eller den forrige, men det er ikke så langt unna. Den var altså 46 cm, 1240 gram. Det er en sånn marbakke der ute, og rett utenfor der. Kom nå. Og der ute, ja. Her altså, den også er altså så feit når jeg holder under buken. Nå har jeg aldri holdt rundt en tunfisk, men det må være noe sånt. Det er altså, har vi sett på fisk da? Det er jo altså så nydelig ørret. Jeg får veie nå da, som vi har tatt med den fine vekta vår. Så der. 1070. Nå har jeg fått på en. Det drar. Oi. Kom her. Oi.
rekker. Åh, så spennende. Ja, der satt den. Ja da! Det er nok i bittelitt grann mindre, men det er ja, rett under en kilo. Jeg tror ikke det er kiloen, men vi skal veie den, får vi se. Men det er en nydelig ørret. Ja, det kommer vel ganske tydelig fram at dette også er en grei tjukkas. Det er en nydelig ørret. Det er, han passerte kiloen med 10 gram, altså 1010 gram. Der gikk den på. Ja da, fin ørret. Ja. Den er kjempefin. Oi. Den er kjempeørret. For en fisk. Ja. Oi. Det er en vanvittig fisk. Se den der da. Oi. Den er svær altså. Oi. Er det mulig å se hva som står der? 2040 gram. Over 2 kilo fisk, altså. Se på den da. Oi. For en ørret det der var. Tenk å dra en 2 kilo så, på tampen av fjellfiskesesongen. Helt fantastisk. Jaaa.